ta et bilde og bruk det straks. Pedagogisk. Bra titel på kurset. Deltagergruppe på 6 er også greit. På resten, henne fra Bergen, er hun fortsatt usikker på adressen. Ekstra mobilbatteri er med. Autoritetsrolig, nå pust, nå. Åpning og presentasjon. Suksesskriterier for visualisering generelt og pedagogisk visualisering helt spesielt. I norsk skole heter det frøken tyggegummi. I Sverige bare festemasse. Intuisjon er mye raskere enn fornuft. Og hva så? Når bruker vi begge hjernehalvdelene? Hva virker visuelt når vi skal forbedre et undervisningsopplegg? Ja, da takker jeg for innsatsen. Vi har klart å åpne noen få dører inn til pedagogisk visualisering ved hjelp av dette inspirasjonskurset. Vi kunne ha holdt på i flere timer ekstra, men jeg velger å si det sånn. Kjenn etter om det kanskje er pedagogisk veiledning du trenger, om det er et spesialkurs skolen har behov for, eller at det er læringssamfunnets bildespråk bedriften trenger. Temaene kan svinge fra pedagogisk fotografering, visuell didaktikkforståelse, læringssamfunnets bildespråk eller læringsbevisst visualiseringsmetodikk. Les og studer nettsiden og finn ut hva dere trenger. Takk for nå og kom godt hjem. Takk skal dere ha.